Hei, jeg heter Magnus Nord. I denne filmen skal jeg vise deg hvordan du bruker testverktøyet i Canvas. Denne filmen laget i 2021, og jeg må si at det det gamle testverktøyet jeg nå kommer til å beskrive. Mange institusjoner har nok installert det nye testverktøyet, og da anbefaler jeg å bruke dette. På Universitetet Bergen, der jeg jobber, samtidig som jeg jobber på Høgskolen i Østfold, der bruker man det gamle testverktøyet, og det det jeg skal vise i denne filmen. Når du skal lage en test, så finner du oversikt over testene dine borte til venstre i menyen i Canvas. Trykker du på denne, så får du en oversikt over testene dine. Her ser det ut som det lureste å trykke på plussen opp til høyre for å lage en test. Det vil jeg anbefale å ikke gjøre. I stedet så synes jeg den enkleste måten å lage en test å gå bort til venstre og trykke på knappen moduler. Disse knappene kan nok være litt sortert forskjellig hos deg, men du finner knappen moduler borte til venstre. Og så det viktig å opprette en modul, så du må trykke på pluss og opprette en modul hvis du har et helt tomt Canvas-kurs. Men jeg har allerede en modul som heter Digitale tester, og derfor velger jeg nå å trykke på pluss. Da får jeg opp en meny som gir meg muligheten til å velge forskjellige valg. Her så går jeg inn og velger test under det første legg til. Jeg trykker på test. Her kunne jeg hente opp tidligere tester hvis jeg allerede har laget det, men jeg går og velger nå ny test. Og så må jeg gå ned og gi den et navn. Og her det veldig viktig at du god på navngivningen, slik at du finner tilbake til testen hvis du skal omstrukturere eller remixe en modul ved et senere tidspunkt. Jeg kaller min vurdering, og så går jeg ned, og så trykker jeg på legg til punkt. Da det sånn i Canva, så alle nye ting vi legger til, det kommer nederst i den modulen vi holder på med. Og så kan vi dra den opp til for eksempel det stedet som man ønsker å ha dette spørsmålet. Så det kommer inn i den læringsstien som studenten følger. Jeg går nå og klikker meg inn på vurdering, som nå et helt tomt spørsmålsett. Det jeg nå må gjøre, det at jeg må gå inn på knappen rediger. Da har vi kommet inn her vi lager selve spørsmålene. Vi har kommet inn på den detaljerte siden, men før vi går til dette her og fyller ut og lager oppgaven, så vil jeg si at jeg bruker digitale tester på to måter i mine kurs. Det ene formativt, og det andre summativt. Når jeg bruker det formativt, så bruker jeg gjerne 5 og 5 spørsmål underveis i en modul, og disse spørsmålene de stilles for at studentene skal kunne kontrollere at de har lært det de skal lære. Den andre måten jeg bruker det på i slutten av et kurs. Da bruker jeg det summativt for å sjekke at studentene faktisk har studert det jeg vil de skal lære. Og det skiller på to forskjellige måter på dette her. Det ene det at studentene, når de får formativ tilbakemelding, da får de prøve mange ganger de vil, de har ubegrenset med tid, de får en formativ tilbakemelding hvis de svarer feil. Altså hvis de svarer feil, så forteller jeg det med en kommentartekst, hvorfor det svaret feil. Jeg gjør også det samme i forhold til at de svarer riktig, og så forklarer jeg ofte hvorfor det riktig. Så de får en forklarende svar på hvorfor det de svarte var riktig eller feil. Når jeg bruker testene summativt, som ofte sluttvurdering i en modul, ja da det en tidsbegrensning. Jeg bruker ofte 20 minutter, og så tar jeg vekk de forklarende svarene, og så som på den formative, så lar jeg de ikke vite hva det riktige svaret hvis de svarer feil. Og så tar jeg ofte, uansett hvilken av disse to måtene summativt eller formativt, og sorterer svarene i forhold til hverandre. Da skal vi begynne å lage testen. Det første som møter oss dette vinduet her, der vi må sette inn en forklarende tekst som forklarer studentene hvordan og hvorfor de skal løse denne testen. Så skal jeg gå videre ned og vise de forskjellige valgene som kommer nedover. Det første valget her karaktersatt test. Hvis jeg bruker karaktersatt tekst, da kommer den i karakterboka som du finner borte til venstre og teller opp mot sluttkarakteren. Den da automatisk satt opp på at det kreves 80% riktig,
hvis du ikke velger å gjøre om den prosentnivået. Personlig bruker jeg alltid 80. Hvis jeg bruker karaktertest, så bruker jeg dette her med å blande svar. Det vil si at hvis du får opp testen flere ganger, så ligger ikke nødvendigvis svarene på samme sted. Altså, svar 3 ligger ikke på plassen med svar 3 nødvendigvis, slik at ikke det skal gå an å pugge seg til de riktige svarene. Så da tar jeg ofte bland svar, og så tar jeg ofte som sagt tidsbegrensning, og så skriver jeg inn 20 minutter her, hvis jeg har en test på 10 eller 20 spørsmål. I dette tilfellet her, så velger jeg å ikke lage en karaktersatt test. Så da går jeg og tar vekk den, og så velger jeg test uten vurdering. Personlig er det disse to øverste jeg bruker, så dette er altså en formativ test som jeg nå skal vise. Her velger jeg også at man skal blande svarene. Jeg lar studentene ta flere forsøk, enten det er en formativ eller summativ test. Jeg velger alltid at det høyeste blir stående som det som studenten får registrert. Hvis vi går videre nedover, så jeg pleier å la studentene se svarene sine, for det mener jeg at det er god læring i, men, og her kommer en viktig ting, jeg tar bort dette her med vis riktig svar. Jeg skal vise hvorfor når vi bygger spørsmålene. Så går jeg videre, og så skal vi titte på denne knappen her, vis et spørsmål om gangen. Her er det litt sånn skjønn hva man vil. Jeg pleier å la de se fem og fem spørsmål, eller alle spørsmålene på en gang. Noen mener at det er lurt å se ett og ett spørsmål, og da haker du i tilfellet av her. Så er det her nede, og her kan du da sette inn dato for når quizzen skal leveres. Personlig så setter jeg ofte inn en dato litt fram i tid, for å drive studenten videre i kurset. Jeg pleier veldig sjelden å sette noe inn her nederst, som går på at jeg kan la de levere i ettertid. Jeg lar ofte denne stå åpen, for tilfelle det skal være noen ny utsatte eksamener eller sånt noe, og de skal få lov til å ta testene, vil uansett stå om testen er tatt innenfor fristen eller ikke. Så jeg velger å ikke trykke på denne valget som ligger nederst her. Og da trykker jeg på lagre nede til høyre. Det er alltid lurt å lagre underveis, selv om jeg ikke hadde trengt det, for nå må jeg gå inn på redigere igjen, og nå skal jeg gå inn på å lage selve spørsmålet. Da går jeg på skillekortet spørsmål, klikker på spørsmål, og så velger jeg nå at jeg skal trykke her på nytt spørsmål i forhold til å opprette et spørsmål. Når jeg oppretter multiple choice tester, så bruker jeg veldig ofte å ha flere riktige svar, og studentene må velge alle svarene de synes er riktige. Jeg synes det gir en mer refleksjon hos studenten enn hvis de bare skal velge at de vet at ett svar er riktig hver gang. Så mine studenter vet aldri det. De får beskjed om at de skal svare alle de alternativene de mener er riktige. Da må de reflektere over hvert enkelt alternativ. Og da kan jeg ikke bruke denne som heter flere valgmuligheter. Jeg må i stedet velge det valget som heter flere svar. Og det betyr i sånn sett at da kan jeg velge å ha for eksempel alle riktige, eller bare én riktige. Så den bruker jeg så godt som alltid. Så står det her borte ett poeng hvis du vil ha forskjellig vekting på spørsmålene, så kan du forandre på poengene her borte. Jeg pleier alltid å ha ett poeng. Nå går jeg inn, og så skriver jeg inn selve spørsmålet mitt. Så skal jeg gå ned til der jeg skriver inn de forskjellige svaralternativene, og her kommer jo utfordringen på å være god til å stille spørsmål, og for ikke si det å være god til å finne de feil svarene, slik at de kan høres troverdige ut. Og ikke minst det som jeg mener er det viktige i den formative testen, det å gi en forklaring på om svaret var riktig eller feil. Nå skal jeg begynne med å fylle inn mitt første svar. Jeg klikker inn i denne ruta og skriver inn svaret mitt. Lage seg gode læringsstrategier. Og så går jeg inn, og så fyller jeg inn med å trykke på disse tre prikkene her, en forklaring på om spørsmålet er riktig eller feil.
Og jeg skriver inn, det stemmer, studenter må lære seg implementerende gode læringsstrategier, og læreren må hjelpe studentene med å lære seg læringsstrategiene. Da jeg ferdig med å gi den kommentaren og trykke på ferdig. Og så går jeg videre til å fylle ut de andre spørsmålene i dette valget nedover. Da jeg skrevet inn 4 alternativer med forklaring på om spørsmålet riktig eller feil. Jeg kan legge til flere alternativer hvis jeg vil det. Da går jeg her på legg til svar. Hvis jeg for eksempel vil at det skal være 5 alternativer studentene skal kunne svare. Jeg kan, for eksempel hvis jeg skal ha bare 3 spørsmål, så kan jeg gå og trykke på denne søppelbøtta på alternativ nummer 4. Hvis jeg vil gå inn og redigere noe av den teksten som allerede skrevet, så det å trykke på denne pennen for å kunne gå inn og redigere svaret igjen. I mitt tilfelle her, så alternativ 1, 2 og 3 det riktige, og alternativ 4 feil. Da har alternativ 4 fått enda litt lengre og forklarende tekst på hvorfor det alternativet feil. Nå må jeg gå inn og markere for Canvas og fortelle hva som riktig og hva som feil. Her står det første allerede markert med riktig svar, men jeg må nå gå ut på spørsmål nummer 2 og trykke der det står mulig svar, trykke på pila, og nå også den markert som riktig svar. Og så gjør jeg det også på alternativ nummer 3 og trykke på den. Nå står spørsmål eller alternativ 1, 2, 3 markert som riktig svar. Og nå det superviktig å følge med, for her det en kjempestor fallgruve å gå i. Det naturlige for deg nå kanskje å gå ned og trykke på lagre. Ikke gjør det. Det naturlige kanskje å trykke på nytt spørsmål. Nei, ikke gjør det. Her det superviktig at du går og trykker på last opp spørsmål. Du aner ikke hvor mange ganger jeg har bent meg på det og glemt bort dette. For at dette skal bli lagret og tatt vare på, så må du nå trykke på knappen last opp spørsmål. Nå spørsmålet lagret. Da kan vi sette oss litt mer tilbake og slappe av. Det jeg ofte gjør nå, det at jeg går opp her og trykker på vis spørsmålsdetaljer. Da får jeg se markert hva som riktige og feil svar som markert i spørsmålet for å kontrollere meg selv. Så pleier jeg å gå ned til høyre og trykke på knappen lagre, for på den måten å være helt sikker på at jeg ikke mister noen ting. Og så går jeg rett og slett inn, når jeg skal lage neste spørsmål, så går jeg inn her på rediger. Så klikker jeg på skillekortet spørsmål, og der jeg tilbake, og hvis jeg nå skal fortsette med neste spørsmål, så trykker jeg her nå på nytt spørsmål. Og det gjør jeg da veldig ofte i disse formative testene mine som jeg gjør underveis. Men det jeg også ønsker å vise deg helt til slutt, det spørsmålsgruppe. Den bruker jeg på summative tester som jeg bruker i slutten av en modul, der jeg lager et utvalg, la oss si at jeg har 20 spørsmål, og så stiller jeg studentene tilfeldig trukket ut 10 av disse. Da må jeg bruke funksjonen spørsmålsgruppe. Så da trykker jeg her nå på ny spørsmålsgruppe. Problemet mitt her jo at jeg ikke har mer enn ett spørsmål ennå, men jeg kan for eksempel da gå inn og vise deg at jeg skriver at jeg skal trekke ut 10 spørsmål, og det skal være ett poeng på hver. Da har jeg gjort som Ingrid Espelid Hovik og juksa litt. Jeg har gått til en ferdiglaget gruppe jeg har. Og nå har jeg gått inn først på detaljer, så vil jeg vise deg nå at nå har jeg valgt karaktersattest. Jeg har valgt blande svar, jeg har valgt tidsbegrensning på 20 minutter, jeg har tillatt flere forsøk, og jeg velger det høyeste. Så går jeg inn på spørsmål. Og det du ser nå at her har jeg en gruppering av spørsmål som ligger inne i gruppa. Hvis jeg nå går helt til slutten her, så ligger de nå inne i boksen, disse spørsmålene. Jeg kan nå velge å dra et spørsmål inn i boksen, drar den inn her i disse prikkene borte til venstre, og så slipper jeg den inne i boksen. Nå skal det trekkes ut spørsmål herfra av de 10 eller 20, avhengig av hva jeg velger, som kommer til å være. Hvis du ønsker at et spørsmål alltid skal være med i testen, så kan du dra den ut av boksen.
Da vil dette ene spørsmålet alltid være med, og så trekker den ut blant de andre. Det en funksjon jeg ofte ikke bruker selv. En annen ting jeg vil poengtere, det at her har jeg gjort om på spørsmålene. Så hvis jeg går inn på et spørsmål her nå, trykker på pennen, så jeg nå i denne summative testen som jeg gjør på slutten av dette her, så jeg tatt vekk svaralternativene med forklaring av hva som riktig og feil. For den tilbakemeldingen, den gir jeg bare formativt underveis. Denne har jeg ikke med i sluttesten. Jeg må jo da ha lagd spørsmålene på nytt igjen. Det gjør jeg enten ved å trykke på nytt spørsmål og dra den inn i spørsmålsboksen, eller så kan jeg bygge spørsmålet med en gang inne i selve spørsmålsboksen. Da går jeg opp på toppen her og trykker på pluss, og da lager spørsmålet med en gang innenfor spørsmålsboksen. Da gjenstår det bare for meg å lagre testen nede til høyre og trykke på lagre. Husk på at hvis den skal bli tilgjengelig for studentene, så må du trykke på publiser, og hvis du trykker på knappen lagre og publiser, så publiseres den med en gang. Dette ble en litt lang film, men jeg valgte å vise hva du gjør i de forskjellige skrittene i forhold til å opprette en test i Canvas. Håper dette var til nytte for deg.